Jeg var på premierefesten til det nye programmet til Fetisha og Martha I går. Var du det? Var det gøy? Det var kjempegøy. Var du sent oppe? Nei, jeg tror jeg var hjemme sånn rundt 12, så det var ikke så gærent. Så deilig. Men jeg drakk tequila. Det var derfor du var hjemme tidlig? Nei, jeg var hjemme tidlig fordi jeg elsker å gå hardt ut og så dra hjem tidlig. Ja. Hardt og kort. Hardt og kort. Jeg bare introduserer deg, så gønner vi videre. Mm. Velkommen til Fru Alstad inviterer, en podcast der jeg, Mette Alstad, snakker med interessante og morsomme personer, og med meg I studio I dag har jeg Janni Fredriksen Kalafatis, grafisk designer Kalafatis. Det stemmer. Ja, fy søren, nå ble jeg sånn. Nei, vent! Grafisk designer, journalist og prosjektleder, men kanskje det egentlig ikke riktig. Produkteier du nå? Nesten, I hvert fall. Jeg produktleder for dokumentaravdelingen I VG, eller I hvert fall fra og med om en uke eller noe sånt. Ja, så når denne podcasten ute, så du det. Yes. Det gøy. Og det blir kjempestas. Ja, det tror jeg på. Jeg må bare, grunnen til, fordi Kalafatis jo veldig nærme Kalifatis. Det høres litt ut som jeg en av de lederne I IS, men jeg ikke det altså. Nei, du lover. Du veldig dårlig forkledd I hvert fall. Men det fortsatt mulighet til at jeg kan bli det da, og da tenker jeg det veldig kort vei sånn navnemessig I hvert fall, at jeg kan få en ledende rolle I islamsk stat. Det liksom en evig søknad. Jeg fortsatt her. Jeg I hvert fall veldig sånn nysgjerrig på Midtøsten generelt, ja. Så det kan jo passe bra. Ja, du kunne vært pressejournalist. Vi får se hva som skjer med kunstig intelligens, om jeg må finne meg en ny jobb på et eller annet tidspunkt, og da kan jeg jo I hvert fall søke meg I den retningen. Ja, vi skal jo, fordi det jo derfor du her I dag, vi skal snakke om kunstig intelligens, fordi mye av jobben din går ut på å ta kunstig intelligens inn I VG-huset. Det på en måte den store... Nei! Ja, jo, nei, det på en måte ikke mitt oppdrag, sånn, det har aldri vært mitt oppdrag, men det... Jeg synes det spennende, og jeg har mye erfaring med å jobbe med kunstig intelligens. Mm. Så da har jeg ofte vært en av de som har jobbet med de prosjektene vi har gjort. Da. Mm. Og så VG den mediebedriften I Norge som tar det mest på alvor. Så vi har gjort mange prosjekter, da, og mye prosjekter gjør det hele tiden. Har du lyst til å bare forklare litt hvordan VG jobber med kunstig intelligens? Sånn kjapt og lett men kanskje skal vi, ok vi kjenner, jeg kan bare si det fra før, vi kjenner hverandre veldig godt vi kjenner hverandre så veldig godt så jeg blir en veldig sånn samtalete med deg, men jeg må også introdusere deg skikkelig ja. Og det ikke så lett når jeg kjenner folk veldig godt fordi da det på en måte, de spørsmålene henger ikke alltid fremst I pannebrasken min Brusk. Det jo ingen som vet hvem jeg Nei, jeg vet hvem du Janni men Janni, du da nå produktleder, var det det du sa? Ja. I dokumentaravdelingen på VG. Og du har jobbet I VG en god stund. Jeg jobbet der nå I 2 år, og så jobbet jeg der for 10 år siden. Og så har jeg jobbet I alle de andre avisene, og så har vi jobbet sammen en periode. Mm. Og så har jeg jobbet 5 år I en AI-startup, som etter hvert ble ganske svær. Så det på en måte litt liksom, hvor jeg kommer fra. Da. Ja, så det jo, du har jo jobbet mye med kunstig intelligens. Og du, som du sa, du bruker det jo I jobben din nå. Mm. Så derfor vil jeg snakke med deg, for jeg synes det veldig spennende, og jeg kan alt for lite. Jeg merker at det helt sånn, jeg skjønner, altså jeg klarer å bruke ChatGPT. Jeg vet at veldig mye av ting jeg gjør avhengig av at det maskiner der ute som bidrar. Men jeg skjønner veldig, veldig, veldig lite, og det frykter jeg litt, at jeg skal bli sånn, som bare faller av samfunnet på et eller annet tidspunkt. Så. Ja, og det kommer du til å gjøre. Ja, og det skal vi snakke mer om. Det skal vi snakke mye mer om. Og da ble det mørkt. Ja. Men før vi gjør det, så kan vi jo bare starte med, liksom, hvordan definerer man kunstig intelligens? Hvordan definerer man kunstig intelligens? Ja, det jo veldig sånn, formelt, da. Men kunstig intelligens jo veldig mye, men det som på en måte har blitt den store snakkelsen de siste kanskje halvannen, 2 årene jo store språkmodeller så det kanskje først og fremst det vi burde prate om I dag det det som kunstig intelligens for de aller fleste, det ChatGPT og Dalle og Midjourney, sånne bildegenereringstjenester det det som har vært viktigst de 2 siste årene da. Mm.
Og det er en datamaskin som har lært seg alt som noen gang har finnes på internett. Det kan jeg ikke forholde meg til. Nei. Allerede der blir jeg sånn, nei, jeg vil ikke være med. Nei, det er det, med god grunn. Det er jo det som er, det er bare en datamaskin som kan alt, liksom. Og så noen ganger så driter den seg ut, selvfølgelig. Ja. Men den har blitt trent på, bare se for deg at det er en hjerne som bare har lest alle bøker, alle nyhetsartikler, sett alle videoer, og til en viss grad husker alt den har konsumert, da. Ja. Og så i tillegg så kan den reprodusere og spå hva som kommer det neste. Så hvis du ber om, for eksempel, kan du skrive bla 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 bla, så spår den egentlig hva du er på jakt etter, og prøver å svare spørsmålet ditt så godt som mulig, basert på at den kan alt da, i hele verden. Men da er den, altså man snakker jo om liksom selvtenkende og så videre og så videre, men er den på en måte selvtenkende, eller er den mer som en form for bibliotekar, som er sånn, ok, du ønsket deg disse bøkene, det er dårlig gjort å si at bibliotekar ikke er selvtenkende, det er ikke det jeg mener. Men de er ikke selvtenkende. Nei, nei, men det er veldig god måte å formulere, eller å tenke på det på, fordi i dag så er det nok mer som en bibliotekar som hjelper deg å finne ting, men ikke bare hjelper deg å finne ting, men også lage nye ting. Så det er jo ikke bibliotekaren enda. Aspiring forfatter, bibliotekar slash forfatter. Yes. Men vi er jo på vei dit, at det blir et selvtenkende individ. Ja. Og det er jo veldig mange veldig redd for, og kan gjøre ting som vi ikke vil. Ja. Og ikke klare å forutse også, kanskje. Ikke forutse, ikke sant? Fordi det er nettopp det, når vi putter sånn bakteppet her, er jo at for å klare å lage disse gigantiske språkmodellene, som er kjempesmarte og får til mye, og fortsatt er litt dumme, så krever det enorm datakraft. Helt enorm datakraft å trene disse modellene. Mm. Så det er jo en makt som blir forbeholdt de færreste. Ja. Det er Google, og det er OpenAI, og det er Microsoft, og det er Apple og TikTok, som kan bygge gigantiske datasenter og kjøpe masse grafikkort, som kan gjøre den jobben, da, som er å trene en sånn modell. Det er bare noen få som kan gjøre. Og så på et eller annet tidspunkt, hva om den ikke vil høre på oss lenger? Ja. Det er jo det som er å begynne å lage, tenke, for hvis vi tenker rasjonelt på det, sånn, menneskeheten er jo i veien for planetens eksistens. Bitte litt. Så hvis den skulle være fornuftig, så hadde den tenkt sånn, vi må drepe menneskene. Ja, vi må skru av, jeg ser for meg sånn, hvis den skal være litt snill også, sånn, vi må skru av alle sånne pustemaskiner. Fordi hvis ikke du klarer å puste selv, så ryker du. Yes. Og det er jo en mild måte å tenke på det. Og jeg er ikke sånn, det blir alt for alt oppslukende å være bekymret på alt som kan potensielt gå galt. Mm. Så jeg er mye mer interessert i liksom, hva er det som, hva er de små tingene som kan gå galt. Ja. For det kan vi, det kan vi spå, og det kan vi vite at mest sannsynlig kommer til å skje, da. Du kommer til å se en enorm forandring i hvordan arbeidsmarkedet fungerer. Folk som har hatt en veldig trygg jobb, de kommer ikke til å ha en veldig trygg jobb. Det vet vi at kommer til å skje. Fordi og det som har vært kanskje sånn mest overraskende og tatt mange på senga, er jo det at det er kunnskapsyrkene som blir utfordret. Det er de folka som har høy utdannelse, som har sittet og kunnet noe og hjulpet andre folk med det, det er de som kommer til å bli utfordret. Det er advokater, ja, det er regnskapsførere, det er folk som kan noe. Ja, fordi hvis det du kan er å søke opp i for eksempel Norges lover da, og se er dette riktig eller galt, så er det jo fortsatt den der, du forholder deg jo til regelverket. Så det er jo en jobb som en maskin veldig lett kan gjøre. Ja. Mye raskere enn et menneske også. Og godt er det, fordi de jævla advokatene har fått alt for godt betalt alt for lenge. Ja, en maskin trenger ikke 3000 kroner timen for å gjøre den jobben. Lykke til dere folk ute på Aker Brygge.
Men hva? Ja. Det blir, nei, ah, ikke brygge. Nei, vet du hva? Jeg går ikke til den vitsen. Men hva er det som du tror på en måte blir en mer menneskejobb etter hvert da? Er det liksom å bestille ting fra AI, eller er det luking? Det er jo det aller korteste perspektivet, er jo at noen må be AI om å gjøre et eller annet. Ja. Så det er jo veldig mange som allerede er i gang med. Det finnes allerede masse yrker hvor folk sier sånn, jobben din er å spørre AI og gi oss noe svar på det. Som, de kaller den titelen for prompt engineer. Oi, så det er engineer, ja. Yes. De er jo en veldig fancy måte å si jeg bestiller noe fra AI. Mm. Der er vi jo allerede i dag. Men på et eller annet tidspunkt så trenger du ikke en som gjør den jobben heller. Og da blir det jo ganske annerledes. Da tror jeg jo for eksempel at vi kommer til å se, vi må fortsatt bygge ting. Mm. Så vi kommer jo til å ha, i hvert fall språkmodellene kan ikke utfordre hvordan en byggeplass fungerer. Nei. De kan utfordre hvordan Viersholm og Bar jobber med juss, men de kan ikke utfordre byggeplasser og omsorgsyrker og lærere og det, akkurat lærere kan de gjøre det. Men, jo, men det menneskelige aspektet, det sosiale da. Det sosiale aspektet, det blir jo ikke automatisert. Nei. Selv om man prøver å gjøre det til en viss grad, men en maskin kan enda ikke løfte noen inn i dusjen, hjelpe dem med å ikke føle seg ensom, og passe på at du er stelt og tatt vare på. Mm. Enda. Ja. Men akkurat det med ensomhetsperspektiv er det jo mange som jobber på, men jeg håper ikke at vi skal løse ensomhet ved å gi folk en datamaskin. Det er trist. Nei, det er jo, jeg tenker jo sånn når du snakker, at det er jo lov å håpe på en eller annen måte at man kan ha mindre arbeidstid som menneske også da. Ja. At det er mulig å overleve med, altså at man fortsatt kan gjøre et arbeid, for jeg tror det er veldig viktig for mennesker å føle seg nyttig i samfunnet, men at man rett og slett har mer tid til å være med flokken. Men dette er jo, har vi jo hatt muligheten til mange ganger. Altså når internett kom, ja, så ble jo vi alle sammen veldig mye mer produktive. Mm. Og vi kunne jo sagt, da tar vi oss fri på fredag. Men i stedet for så har vi gjort bare veldig mye mer. Ja. Eller har vi egentlig det da? Det er jo mange som er uenige i det kanskje også. Mm. At vi egentlig ikke gjør så veldig mye mer, men at vi har bare masse mer greier gående. Ja. Men før i tida, ikke sant? Så, når man gikk fra jobb på en fredag, så kunne du ikke sende sms eller mail til sjefen din og sitte og fortsette å jobbe utover kvelden. Så gikk man, og så var man ferdig. Mm. Skulle du sende et brev til noen da? Så tok det jo 2 uker å få svar på det brevet. Mens nå sitter vi og slacker til hverandre og venter svar på minuttet. Så det har jo vært mulig å bruke en effektivisering til å gi oss mer plass og rom tidligere. Det har bare aldri vært noen har hatt lyst til, fordi samfunnet drives av penger, og mer penger er alltid bedre enn mindre, enn å chille. Skal jeg gå konspi-hardt nå? Mm, gjør det. Ja, jeg tror også det er noe skummelt i å gi veldig mange mennesker rom til å tenke på egen hånd. Det er klart det. Og det å liksom si at ja, men du skal jobbe 2 timer hver dag, og resten kan du bruke på å sosialisere, diskutere, lære deg ting du er interessert i, utfordre. Det er jo livsfarlig for de som peilstyrer land, ja, for eksempel. Nå tror ikke jeg at jeg synes generelt at vi har det jo ganske greit her, på en måte. Mm. Men tenk deg land hvor mye hvor det er mye korrupsjon, hvor man løfter frem de rikes verdier, og det gjør vi jo til en viss grad her også. Mm. Hvis når folk begynner å tenke hva er det som egentlig skjer, ja, da blir det jo fort opprør. Det gjør jo det. Det er jo også min største bekymring for kunstig intelligens. Ja. Og min største bekymring i medienes rolle rundt kunstig intelligens er jo, hva om folk ikke får med seg at jobben deres er på vei til å bli erstattet? Ja. Og så plutselig så har man mistet en jobb,
Og du får store deler av liksom, samfunnet som blir snudd om på, og så kommer det bardust på dem. Da tror jeg folk blir sinte, eller i hvert fall redd for at folk blir sinte. Ja. Og sinte folk, store mengder med sinte folk, da får vi, kan vi oppleve liksom, revolusjoner og borgerkriger og ting som ikke vi har måttet forholde oss til noen gang, fordi forandring har skjedd så sakte, og at folk ikke har rukket å bli liksom... så sint at de blir gale. Og at det er små nok grupper av gangen som ikke har sant? Opplevd den frustrasjonen, mens nå er det en mulighet for at det er veldig, veldig mange som kommer til å oppleve det samtidig da. Det er det den store forandringen her er jo at for eksempel en person kan være i stand til å erstatte 1000 ansatte. Så det du vil kanskje kunne se da, en ting som mange av de der Silicon Valley-bossene driver og snakker om nå, er sånn, nå er det bare et spørsmål om tid før vi får et milliardselskap som bare har én ansatt. Å fy søren, det er helt, det klarer ikke jeg å forholde meg til. Nei. Og før så har det jo vært sånn at for å få til et stort selskap så må du ha masse folk, ja. Og du må betale dem godt og sørge for at dette her blir bra. Men når du kan få til det med én person, så vil du fort kunne se liksom, enda større forskjeller i samfunnet, og igjen, større forskjeller i samfunnet, det vil kunne skape en politisk uro, og det synes jeg er skummelt da. Ja. Jeg er hypp på å ha det nice, og et samfunn som er stabilt er et samfunn hvor man har det bra da. Man føler på akkurat nok autonomi til å føle seg nyttig, og man allikevel har liksom tryggheten til gruppa. Så tilbake til det du egentlig spurte om, det var jo sånn, kunne vi fått flere fridager fordi vi automatiserer? Ja, og vi burde gjøre det. Ja. Og, men det som er litt av utfordringen her, da, det er at når internett kom og når sosiale medier kom, så har du... politikere som sitter sånn, hva er det greia der? Her kan jeg legge ut en meme. Ja. Her fikk jeg masse likes, gøy. Ja. Lik og del. Men de tok jo aldri teknologien på alvor. Nei. Så det vi endte opp med var jo fritt spillerom for tech-gigantene, som gjorde at de fikk lov å gjøre akkurat hva de ville, på bekostning av samfunnet, ikke sant? Og de klarer ikke å regulere det raskt nok. Altså nå driver vi og diskuterer, skal vi stenge TikTok? Men det er ikke fordi de mener at kanskje det kan være noen negative konsekvenser med TikTok. Det handler bare om at vi liker ikke at Kina eier TikTok. Vi liker ikke at de får den informasjonen som de får gjennom TikTok. Men i all hovedsak, de skylder på et personvernperspektiv. Men i realiteten så handler det om at vi liker ikke at pengene går til Kina. Apropos TikTok, jeg så en fantastisk video om det med en fyr som tok for seg det der. At det... Nei, jeg klarer ikke å huske det. Men det var veldig, veldig bra, fordi det der unnskyldningen om at men de bruker dere, og dere tar deres personlige informasjon, er sånn, ja, men det har staten, det var Amerika det var snakk om da, det har jo staten USA gjort allerede. Ja, ja. All informasjon om meg er eid, det er bare at det er feil eier som skal ha det. Helt og klart. Nå husker jeg poenget, fordi av TikToks brukere så er vel USA 10% eller noe. Så det er så utrolig sånn navlebeskuende å tro at TikTok bryr seg om at USA forsvinner fra plattformen, for de har fortsatt 90% av sine brukere igjen. Det er veldig navlebeskuende, men TikTok står nok for veldig mye mer enn 10% av inntektene. Nei, USA står nok for veldig mye mer enn 10% av inntektene til TikTok. Ja. En bruker i USA tjener man kanskje 3-4 ganger så mye på som en bruker i Norge. Og en bruker i Norge tjener man kanskje 10 ganger så mye på som en bruker i Ungarn. Ja. Og en bruker i Ungarn tjener man kanskje 10 ganger så mye på som en bruker i India. Ja. Så selv om vi på en måte kan telle antall der, så har alt blir jo på en måte styrt av hvor pengene kommer fra og hvor de ender opp. Selvfølgelig. Et TV-program i USA som har... Gikk jeg fra å føle meg supersmart til å være sånn... Skuld! Men det er... men du har et poeng likevel da. Ja.
Det er bare det at pengene er jo det som styrer alt, og pengene, altså et TV-program i USA med 2 millioner TV-seere, kan du ha, altså da kan programlederen tjene 150 millioner kroner, fordi de bare bader i annonsepenger, selv om de har like mange TV-seere som Nytt på Nytt hadde i 2010, liksom. Ja. Fordi annonseøkonomien der er bare helt annerledes enn hvordan den funker i Norge. Mm. Så VG er jo den aller største annonseplattformen i Norge, og sånn, basert på folketall, så er VG den største medieaktøren i verden. Det finnes ikke en avis i noe annet land som har like stor prosentandel av befolkningen som bruker det som sitt primære nyhetsmedie. Kult. Så vi er jo et annerledes land, men vi får ikke i nærheten av like mye penger per annonsevisning i Norge som det du ville fått i USA, for eksempel. Vet du hva det kommer av, eller er det... Kanskje vi er litt fattigere enn vi liker å tro. Så, ja, som land? Ja. Ja, at vi sitter... Ja, for så vidt, nå, dette er ren synsing fra meg, da, men at vi sitter jo også og sparer opp ganske mye i oljefondet, da, at vi i stedet for å bare bruke alle pengene, så hamstrer vi. Jeg skjønner ikke hvordan det funker, jeg. Det er helt ærlig, sånn økonomien i der. Jeg kan ikke forstå. Men jeg var på ferie for ikke så lenge siden. Ja. Og nice, ikke sant? Januar, det var helt jævlig her hjemme, og jeg var på stranda i Mexico. Woo! Nice. Men det som var litt overraskende, var det å forstå sånn, for jeg var også i Mexico for 6 år siden, er at selv om jeg har gått opp i lønn og ting smiler i hverdagen på en måte, så har jeg ikke gått opp i lønn. Hvis du ser på det fra et verdensperspektiv. Nei. Fordi krona har gått ned, og andre folk har gått mer opp i lønn enn det vi har gjort. Så vi har jo blitt fattigere enn det vi en gang var. Mm. Eller, fattigere er jo litt stygg ting å si da. Vi har jo blitt mindre rike enn det vi en gang var. Og det merket du i Mexico? Jeg merket det. Fordi ting var plutselig blitt sånn, oi, det er norske priser på restauranten her, ja. Ja. Vi er vant til at vi kan være på ferie, og så er det bare sånn, haha, lekepenger. Ja. Jeg hadde millioner i sedler når jeg var i Tyrkia en eller annen gang. Ikke sant? Det er ikke verdt, ja, akkurat i Tyrkia så er det fortsatt sånn da. Men å være i Mexico da, så er vi ikke lenger rike. Vi er bare de samme folka som alle andre steder i verden. Mm. Og i USA så er det jo så har det jo gått bare jetpacka fra oss. Fordi på 10 år så er jo dollaren blitt dobbelt så mye verdt som krona. Mm. Og så i tillegg så har de, tjener de mer enn det de gjorde der da. Ja, ja. Så de har jo bare blitt dobbelt så rike som oss, bare på grunn av noe så dumt som en kronekurs. Ja. Hvorfor er krona for dårlig? Si meg det, Mette. Jeg vet ikke, og jeg blir også sånn, jeg blir sånn, det er jo helt, det er sinnssykt imponerende og sinnssykt kult at vi klarer å lage ideen penger. Og så bare aksepterer vi det. Vi aksepterer det. At vi vil si at oljefondet da, hva er det sånn, hvor mange tusen milliarder kroner? 10 000 milliarder har vi inne på oljefondet. Men hvordan vet du liksom at de finnes? Eller sånn, det er jo bare, hvis vi bare sier 10 000 milliarder, og så kan vi bruke litt av det, men det er jo ikke ekte. Det er virkelig ikke ekte. Nei, det har ingenting med hverdagen vår å gjøre, ikke sant? Nei. Og... En ting som er ekstremt definerende for vår følelse av rikdom, er jo å eie en bolig. Mm. Det er å eie en bolig, og så er det renta. Hva skjer med renta? Går den opp 1%, så definerer det veldig liksom, hvor mye penger vi har til å kose oss. Da. Mm. Og på 90-tallet så var... Det kostet å eie en bolig cirka 3 ganger enn det en årslønn var. Mens i dag så er det cirka 10 ganger det en årslønn var. Så det å eie en bolig har bare blitt sånn, det har virkelig blitt en overklasse greie da. Mm. Og jeg vet ikke hvorfor det har blitt så dyrt med bolig, det skjønner ikke jeg. Men jeg synes jo det er jævlig skummelt at det har blitt 3 ganger så dyrt å kjøpe en bolig i forhold til hva årslønna de er, da. Mm.
For det er den eneste måten man kan regne det på, ikke sant? Altså, vi tjener, i dag så tjener folk sikkert 650 000 i snitt da, i Norge. Og så for i 94 så tjente de kanskje 250 000 i snitt. Mm. Så i dag så koster jo en bolig da, i snitt 6 millioner eller noe sånt da. Og så kostet det 600 000 for en bolig. Ja, ikke sant. Ja. Nei, og det også er jo da... Det, altså man kan eie, veldig mange får jo fortsatt lån og sånn, eller veldig mange, det blir jo færre og færre da, men, og særlig første gang kjøpere, men det der at grunnen til at jeg for eksempel eier bolig, er jo mest... Er et slott på Skullerud? Ja, men det er jo mest av alt et lån i banken. Det er jo ikke jeg som eier mesteparten av den boligen, det Nei. Er jo DNB. Og tenk deg at du skal betale den ned på 30 år, og... Og de færreste ender jo opp med å betale ned boligen sin også, fordi plutselig skal man pusse opp, og kanskje bygge ut en liten fløy, ja. Og så viser det seg at, oi, hvis vi har lyst på den nye sofaen, så kan vi bare låne opp boliglånet vårt. Så folk sitter jo med dette boliglånet hele livet. Ja. Det er jo ikke en, noe man skal betale ned, det er noe man bare har. Det er bare en måten vi har bygget samfunnet vårt rundt i dag. Mm. Og jeg skjønner jo ikke hvorfor det er sånn. Men for meg så høres det rart ut. Ja, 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 ja. Men det er jo ja, nei, det er bare den ideen om at vi bare aksepterer. Så lenge det er mange nok mennesker som tror på ideen, så funker den. Det er jo så enkelt. Det er jo på en måte, altså penger og religion er jo samme ulla, egentlig. Vi bare sier sånn, ja, men vi tror på penger. Ja. Det er jo et språk, på en måte, ja. Som vi har lært oss å forholde oss til, men ingen som forstår hvordan det egentlig funker, da. Nei, nei. Eller veldig få. Men hadde du på en måte fjernet penger, da, og så hadde det vært sånn, ok, jeg klarer å bygge et hus som funker. Vil du bytte det med et eller annet som du har? Så er det jo, da er det jo en konkret byttehandel. Det er jævlig upraktisk, da. Jo, jo, du skal men... gå rundt og bytte. Og jeg har et hus, det, men jeg trenger appelsiner. Hvor mange appelsiner kan jeg få av deg for dette huset? Jo, men poenget mitt er mer sånn, da er det jo i hvert fall noe konkret med i bildet, så da er det jo ikke bare en idé lenger. Men det at vi klarer å si sånn, ja, men ok, da sier vi at huset har vært så mange appelsiner, og så i stedet for at du faktisk må bygge et nytt hus og bytte det i de antall appelsiner, så må du forholde deg til uendelig med appelsiner. Du må gå og selge, ja, bytte appelsiner til alle okay, sammen. Da er dette krona da, og så er det det og det og det. Og da vet du at, ok, hvor mange appelsiner må du selge, fordi du har den appelsinhagen din, før du kan kjøpe deg hus. Men vi aksepterer jo fortsatt bare at, vi stoler veldig på penger. Ja. Det er ikke derfor vi er her, men det bare, nei, vi kom hit. Ja, ja, det er bare, men det er bare, når alt kommer til alt, så er det pengene som definerer alt vi holder på med. Kunstig intelligens, mediene, arbeidsplassene våre, hvor vi bor, hvordan hverdagen vår er. Mm. Penger er veldig, veldig definerende da, for alt som skjer. Ja. De skal alltid vokse. Det er på en måte grunnprinsippet i kapitalismen. Det er at for at det skal fungere, så må økonomien vokse. Men en gang man har litt dårlig år, så går det til helvete. Mm. Og det jeg synes, det var noen som fortalte meg, som jeg synes var helt sånn absurd. Det må alltid være mer gjeld enn faktisk penger. Hæ? Hva betyr det? Nei, det er, vi låner ut mer penger enn, enn penger som eksisterer. Hvorfor må du det? Eller jeg skjønner jeg ikke. Jeg vet ikke hvorfor. Men det var noen som sa det og tenkte, det hørtes rart ut. Hvordan kan vi låne bort penger som ikke finnes? Men hva, altså, jeg trenger ikke hvorfor her. Jeg trenger svaret på hvorfor må det alltid være mer gjeld enn det er penger. For det får jeg ikke av det du sier der. Det er vel sikkert for å klare å drive økonomien fremover, da? Ja, for at vi skal må liksom vokse, fordi vi må kunne stimulere, for at økonomien skal kunne vokse, så må det komme mer penger. Men hvor kommer disse pengene fra? Det. Men skal vi gå tilbake til kunstig intelligens? Ja, dette er rart. Dette blir for rart. Nei, nei, jeg elsker det. Jeg elsker det. Men jeg merker at vi begynner, det høres ut som noen narspill-samtale. Ja. Og vi har ikke drukket noen ting. Ingenting. Vi har drukket en kaffe. Ja. Men ok, kunstig intelligens. AI. Sier dere fortsatt AI på VG-huset? Vi sier bare AI. Ja. Fordi NRK og Aftenposten, de sier KI. Ja. Men ingen vet jo hva KI er. Nei, det er for å få nok som vet hva AI er. Ja. Så jeg synes vi tok et valg da, at vi kaller det for AI. Ja.
Det vet i hvert fall folk hva er. Det er lettere å google. Når du snakker om AI hele tiden, så kommer det opp veldig mye mer enn KI. Mm. Men hvordan bruker dere det på huset? Per dags dato? Vi gjør ganske mange forskjellige ting. Alt fra liksom det å bare gjøre kjedelige ting raskere, til å prøve å forbedre produktet vårt, altså journalistikken vi leverer. Og så starter vi med de kjedeligste tingene først. Så for eksempel for 1,5 år siden så lagde vi en app som gjør at hvis du laster inn et lydopptak, så får du bare en tekst tilbake igjen. Det sparer masse tid. Fordi før så måtte folk sitte og lytte, og så skrive ned alt som har blitt sagt i et intervju, og så kanskje gjøre om det til et intervju, eller til et manus til en podcast, eller bla bla bla. Mm. Og bare laste opp den filen og få tilbake tekst, det sparer masse tid. Men vi har ikke fått fri på fredager likevel. Ikke enda. Ikke enda. Ikke mens den AI-en driver og... Men det er jo ikke noe farlig, ikke sant? Fordi noen må fortsatt lese igjennom det, og det blir jo ikke et medieprodukt av at vi har levert noe video eller lyd til denne appen og får tilbake noe tekst. Det var det første vi gjorde, bare fordi det var enkelt. Og så skjønte vi sånn, oi, kanskje vi kan få til noe annet som er litt gøy. Vi får masse beskjed om at, fra leserne våre om at de synes vi skriver for langt. Mm. Men så klarer vi ikke å endre det. Folk klarer bare, det er, jeg føler at man må si veldig mye da. Og med god grunn. Fordi man skal forklare vanskelige ting, og da blir det ofte langt. Men folk er ikke hypp på langt. De er hypp på kort. Så da lagde vi en ting som sender artikkelen din inn til en språkmodell, og så får du tilbake en, noe som heter kortversjon. Og da er det en sånn bitteliten boks på toppen av en VG-artikkel, hvor det står, dette er egentlig det saken handler om. Ja. Den hadde ikke vi klart å få til hvis ikke det hadde vært AI-generert. Ikke fordi det er umulig for et menneske å skrive kortere. Nei. Men de bare gidder ikke. Nei, ikke sant. De er ferdige med den saken. De. Yes. Det er sånn, skal du skrive oppsummering? Nei, vet du hva? Og, så det jeg er bare... så ferdig med den saken. Da vi lanserte kortversjonen, det var første gangen liksom, leseren våre fikk noe nytt, da, basert på kunstig intelligens. Og det var jo kanskje første gangen det kom noe nytt i en artikkel, siden en eller annen smart fyr tenkte sånn, vi trenger faktaboks, ass. Ja. Vi trenger faktaboks. Det var kanskje forrige gangen det kom noe, liksom, en ny ting i hva en artikkel er, da. Det er veldig gøy. Jeg leser jo de korte versjonene, ja. Ja. Veldig ofte. Men jeg leser ikke hele alt. Jeg leser de to første og sier sånn, er dette en sak for meg? Nei. Nei, den ble jo kjempepopulær. Ja, ja, det er kjempebra. Jeg tror cirka 30% av alle leserne, de leser kortversjonen. Tror du at dere kommer til å komme med AI-artikler etter hvert også? Det har vi allerede kommet med. Har du det? men sånn som det fungerer er jo bare at det er noen andre som har skrevet en artikkel. Og så har vi lest den, eller AI-en vår har lest den, og så har vi sagt den sånn, oversett denne til norsk, og så skriver vi VG på et folkelig språk, så det må være en folkelig artikkel, og så blir den blir laget en tekst, og så putter vi den inn i det publiseringsverktøyet vårt, og så leser et menneske over den og passer på at det stemmer, og så trykker vi på publisere. Ja, da er det sånn klassisk sånn New York Times yes. Originalartikkel. Men som regel så er det, gjør vi dette her på sånn kjendisstoff og ting som... Vi har ikke begynt å plukke på de virkelige, viktige temaene. Nei. Fordi om det står en liten faktafeil i en kjendissak, er litt mindre farlig enn hvis vi går inn i politikk eller... de tingene som kanskje har litt sånn større påvirkningskraft på verden. Mm. Har dere andre ting dere tenker at dere skal bruke det i media? For vi snakker jo gjerne sånn medieperspektiv da, i og med at det er der du har mest. Vi lagde en tv-serie i fjor som vi trengte å illustrere noe greier til, og da brukte vi AI til å illustrere og det er jo en sånn veldig enkel ting å gjøre, og som vi enda ikke har, bruker jo ikke AI-illustrasjoner i VG på, til artikler og sånn.
Nå begynte NRK med det forrige uke. Da hadde de sånn AI-genererte illustrasjoner. Og det er jo veldig enkelt å få til, og så er det du må være god på å skrive bestillingene til AI-verktøyet for å få gode svar. Ja. Men det er jo naturlig å tenke at det er en enkle måte man kan gjøre det. Men jeg er jo bare redd for at vi AI-genererer, eller lager AI bare fordi AI eksisterer, ikke fordi det gjør noen ting bedre. Nei, sånn ja, ja. Det gjør det bare enklere, det gjør det ikke bare bedre. Ikke sant? Og det du ser sånn generelt, da, det er jo at mediene konkurrerer om tida til folk. Det er jo, sånn er det. Og folk elsker TikTok, så de bruker mindre, i hvert fall yngre folk, da bruker mindre og mindre av tida si på å lese nyhetssaker og strengt tatt å gå på tur. Folk er mindre på tur på grunn av TikTok. Og hvis man skal konkurrere med det, så tror jeg ikke vi bare kan AI-generere oss. Nei. Til å få folks oppmerksomhet. Da. Jeg tror vi må først og fremst lage ting som folk har lyst på, og som hjelper folk i hverdagen. Mm. Men det kan jo AI være en god ting til, hvis man klarer å holde på det, fordi det er sikkert billigere å bruke AI enn å bruke de menneskebetalte timene da, på for eksempel kortversjon av en artikkel. Kortversjon og for eksempel illustrasjoner, ikke sant? Det å bestille en illustratør til å tegne en fantastisk illustrasjon til en sak, er jo kjempedyrt. Men det er jo fordi de er flinke og bruker mye tid på å gjøre det. Ja. Så de illustrasjonene vi får nå, de er jo dårlige. Ja, fra AI. Ja. Men de er gratis. Ja. Og da er det mange som tenker, ja, ok, gratis. Da er det bedre å bruke det som er gratis, som er litt dårligere, enn å bruke penger som skal til da, for å lage skikkelig bra innhold. Mm. Og enda så er det sånn at alt skikkelig, skikkelig bra innhold, det er menneskelaget. Du har jo vært med å utvikle en chatbot. Ja. Er chatbotter fortsatt noe i samfunnet, holdt jeg på å si? Det er et veldig rart spørsmål. Jeg vet jo at hvis jeg går inn på DNB og har et problem, så er det første jeg møter er jo chatbotten. Yes. Men da kan jeg bare skrive, jeg vil snakke med et menneske. For det har du lært deg. Ja, og da går jeg videre. Men er det på en måte, har du utviklet seg fra den, kall det, ideen eller fordommen om det er en chatbot for meg? Det er den ene som prøver å hjelpe før jeg vil snakke med et menneske? Eller er det fortsatt det som er chatbotter? Chatbottene du møter, de er kjempedumme. Ja, de er litt dumme. De er kjempedumme. Fordi de har blitt trent opp til å kunne svare på, la oss si, 100-200 spørsmål. Men ditt problem, det er jo veldig deg spesifikt. Så det er jo mye vanskeligere enn det den chatbotten klarer å hjelpe deg med. Så chatbotten din kan fortelle om åpningstider og sånn fører du formue på selvangivelsen, fordi det er en veldig sånn teknisk ting. Men ikke ditt egentlige problem. Og men det går an å lage smarte chatbotter. Det er bare at bedriftene i Norge, de har ikke begynt å gjøre det. Nei. Så en chatbot som hadde vært smart, hadde jo bare lært seg hele regelverket, alt om hvordan nettbanken din fungerer, og kunne gitt deg spesifikke råd basert på akkurat det du lurte på. Det er bare at i dag så er det, du sier et problem, jeg sliter med å logge inn på nettbanken. Ja. Og så sier han, ok, da peker jeg deg til spørsmål og svar om login. Ja. Det er bare et Google-søk, liksom. Ja. Men den kunne jo, akkurat sånn som de store språkmodellene som ChatGPT er, de kunne jo vært trent på bare alt av regler, og bare vært superekspert på alt som har med nettbank å gjøre. Og også det der å forstå min formulering når jeg stiller et spørsmål, da. For det er jo det, i hvert fall sånn det var før, at det er en sånn, hva, mener du dette? Så bare, nei, jeg mente egentlig det jeg lurte på. Åh, er du ute etter formue? Så blir jeg sånn, nei, la meg snakke med et menneske! Og det er jo også et av problemene de chatbotene har, ikke sant? Det er jo det at de har vel lenge vært, fra jeg begynte å jobbe med det, så var de kjempedårlige. Og så når jeg sluttet å jobbe med chatbots, så var de fortsatt dårlige, men mye mindre dårlige. De kunne løse mer og mer greier, og noen har jo integrert dem mot systemer, så du kan liksom gjøre forskjellige ting. Jeg husker, vi jobbet med Rema 1000, og der kunne du liksom
lagde en chatbot for Rema 1000, ikke som skulle ut til kundene, men den skulle til de som jobbet i butikken. Mm. Kunne skrive sånn, det er feil pris på Stratos bar. Ja. Og så sendte den inn til system, endret prisen på Stratos, og så var det løst. Det var jo, det gjorde jo noe. Mm. Men det kunne jo like så godt bare vært en helt vanlig app. Det hadde jo ikke trengt å være en chatbot. Nei, sånn, ja. Og også sånn, når jeg trenger, særlig i og med chatbot, det brukes jo ofte til kundeservice og sånn. Mm. Og når jeg trenger kundeservice, så er det veldig ofte at jeg trenger også den menneskelige forsikringen om at det kommer til å gå bra. Det er klart det. Og det får man foreløpig ikke av chatbotene, da. Nei, altså, det aller verste for samfunnet er jo at skatteetaten tror at det holder med å få faktisk få et svar på det spørsmålet du har. Ja. Det du først og fremst trenger er jo en arm over skulderen og sier «Dette går bra. Mm. Dette får vi til. Mm. Dette du har gjort, det er riktig.» Tvangsinnfordring er ikke et så skummelt ord som det høres ut som. Og tvangsmulkt er akkurat så skummelt som det høres ut som. Ja. Da burde du bekymre deg. Yes. Ja, nei, det er, Men det som tilbake til det problemet chatbotene har, er jo det at de var ekstremt dårlige. Mm. Og da har jo forventningene til folk blitt det at nei, det kan jeg ikke bruke. Fordi det, så det, automatisk så skriver jo veldig mange mennesker, jeg vil bare prate med et menneske. Mm. Og da blir jo den aldri bedre heller. Da blir nei, ikke sant. Så når man lanserer noe sånn, og så er det dårlig, så vender jo folk seg bare til det, og så vender man med å ikke bruke det. Ja. Jeg tror de kan bli dødsbra. Og teknologien er der allerede. Det er bare det at vi gjør det ikke ordentlig. Jo, men ta for eksempel, jeg da har ADHD, og må forholde meg til alt fra skatteetaten, Altinn, NAV, alle disse sidene, som er... absolutt ikke laget, ikke for vanlige mennesker, men i hvert fall ikke for folk med ADHD. For det er alt for mye informasjon, alle brev jeg får, alt er sånn, her er det 40 sider hvor det er liksom to setninger jeg skal prøve å faktisk få med meg, og jeg skjønner ikke hvilke av de to setningene som er viktige da. Da vil jo for eksempel en chatbot eller en AI-hjelper på siden kunne vært helt nydelig, for da kunne jeg sagt sånn, jeg trenger å vite, jeg trenger å skjønne hva er det som er viktig informasjon her nå, og så får du nesten den der kortversjonen av artikkelen da, mm. kunne ha innsagt, dette er det du trenger å forholde deg til. Ok, men jeg som har ADHD, da er det noe jeg kan få utbytte av her. Ja, sliter du klærne dine, for det er tydeligvis det eneste NAV, at jeg kan få støtte til klær. Sliter du klær? Nei! Jo, fordi man er hyperkinetiske forstyrrelser som gjør at man gnukker mye, og man skraper og sånn. Så det er helt sant. Det er liksom den eneste støtten jeg kan få, pluss at det er noen sånn sånn, bli bedre på å bruke kalender. Det trenger jeg ikke få beskjed om. Ja. Men det hadde jo vært helt nydelig, for da har du jo en AI som kan hjelpe med å oversette veldig, veldig tunggrodd informasjon, da. Og da vil jo jeg egentlig si sånn, i utgangspunktet så er jo problemet at det er tunggrodd og vanskelig informasjon. Det burde jo være enkelt å forstå hvordan man leverer selvangivelsen sin. Mm. Men det er noen som har sittet og skrevet, lagd skattespråket. Ja. Og derfor er det helt umulig for vanlige mennesker å forstå hva det greiene der er. Mm. Og derfor trenger vi en AI-assistent, eller en, det som tidligere het regnskapsfører. Ja. Det vil hjelpe deg med å oversette det. Ja. Det er klart vi kan lage det. Det er klart vi kan lage alt det der greiene der. Mm. Men så må man stole på det. Den vil jo i dag, så vi hadde jo, når vi lagde kortversjonen da, som et eksempel, så første gangen vi lagde den, så i en av tre ganger vi fikk et svar fra språkmodellen, så var det noe som bare var feil. Mm. Ikke bare sånn grammatisk feil eller noe sånt, men han hadde funnet på noe. Ja. Og så ble vi flinkere til å skrive smartere bestillinger til språkmodellen. Og så endte vi opp med, jeg lurer på om det er noe sånt som, en av 50 ganger da, så er det en faktafeil i kortversjonen. Da følte vi oss trygge på at, ok, det er godt nok til at vi, når vi i tillegg har en journalist som skal lese over det, mm. da vil det bli så få ganger at det er feil, at det kan vi leve med. Ja.
Og det samme må jo skatteetaten tørre da. De må tørre fordi der har du at ikke den kan gjøre litt feil. Du har jo ikke den menneske som faktasjekker før jeg som bruker får informasjonen jeg trenger, selvfølgelig. Mm. Det er et godt poeng. Og mest sannsynlig så hadde vi vært fortsatt tjent på at den sa feil en gang iblant, men hjalp deg 9 av 10 ganger da. Ja. Det hadde fortsatt vært liksom et fornuftig akkurat sånn som selvkjørende biler da. Vi kunne jo hatt selvkjørende biler, og det hadde vært tryggere enn å la vanlige folk kjøre. Men vi har det ikke, fordi fortsatt så krasjer den 1 av 10.000 ganger. Ja, jeg vet det. Og det er på en måte et verre krasj enn når man kjører grøfta selv. Men det er jo ikke det. Nei, jeg er helt enig. Det er ikke det i det hele tatt. Men... Så det er jo ikke rasjonelle grunner til at vi driver og er teknologi averse. Eller forsiktig da. Mm. Og så synes jo jeg det er bra, fordi veldig ofte så vil det ikke være bedre enn hva et menneske kan få til. Og hvor setter man den grensa? Det er jo kjempevanskelig, ikke sant? Så litt forsiktig må man jo være. Men er det ikke rart at vi kan være på så konkrete punkter, så kan vi være veldig forsiktige. Vi frykter den, for eksempel da, den AI-en som skal hjelpe hvis du ikke skjønner skattesidene. Samtidig så er det sånn, men Meta og Google og disse enorme selskapene som driver med teknologi på et ekstremt nivå, de bare styrer og holder på. Og det er jo de som vi snakket om i sted, som i utgangspunktet er med på å kunne kjøre menneskeheten i grøfta. Det er jo ikke den chatbotten på NAV som gir deg feil svar. Enda. Men bare vent! men det er så snodig at vi er så lette for å på en måte bekymre oss for veldig, veldig små konkrete tiltak. Mm. Mens er det stort nok til at vi ikke helt klarer å ta det innover oss, så bare aksepterer vi og lar det holde på, liksom. Det er veldig rart, fordi vi har latt en del teknologigiganter sitte på en enorm makt. Mm. Og så med et flyselskap, da, så har vi regulert alt for å sørge for at det flyet, det krasjer ikke. Mm. Og hvis det krasjer, da stenger vi flyplasser over hele verden, og da skal vi finne ut av hva som er gærent før vi lar de fly igjen. Ja. Men med teknologi, altså internetteknologi da, for å si det på en litt teit måte, så er det bare fritt fram. Og så prøver vi å finne ut av, og når det har gått til helvete 10 år senere, så kanskje vi slenger på noen regler. Mm. Og det synes jeg er veldig skummelt da, fordi nå med kunstig intelligens, altså for 1 år siden, så var liksom ChatGPT akkurat lansert, folk syntes det var gøy, den var litt dum, men ganske flink til å gjøre ganske mye, liksom. Det som har skjedd på det året er bare helt vilt, liksom. Altså, du kan generere, i løpet av året så kommer OpenAI til å levere videogenerering på samme måte som du kan generere tekst i dag, og det ser dritbra ut. Mm. Det ser ut som Disney-nivå, liksom, på animeringer, og alt du har trengt å gjøre da, er å skrive en liten melding til den. For 1 år siden var det helt utenkelig. Den veksten, eller den utviklingen, kommer til å fortsette like fort, om ikke fortere. Mens fortsatt nede på regjeringskvartalet, så sitter kanskje liksom noen statssekretærer og en statsråd, og er litt usikre på hvordan de logger inn på chat på OpenAI sine tjenester. Ja. Nå putter jeg ting i deres munn, altså. Ingen forstår jo hva det her er. Det er kjempevanskelig å lage regler. Men det er en sånn tilnærming som er sånn, dette kan fuckings ødelegge verden. Mm. Hva må være litt førevar, liksom? Ja. Vi kan se en forandring i verden som vi aldri har sett før. Kanskje vi må ta det litt på alvor. I dag så er det sånn, kommunalministeren eller noe sånt, som skal ha ansvaret for kunstig intelligens. Mm. Og han er opptatt med å flytte Moss ut av Viken og inn i Østfold. Altså, Ja. Vi tar det ikke på alvor, da. Og kanskje vi får noen reguleringer om 3 år i Norge, men da har jo alt forandret seg i løpet av de 3 år. Så hvis de bruker 3 år på å skrive den loven,
så er det bare en helt ny hverdag når, det, når vi kommer så langt. Mm. Det synes jeg litt skummelt. Og så har jeg ikke noe godt svar på hvordan man kan løse det. Nei, for det lurer jeg på da, når du snakker om dette. Hva er det som enkeltmenneske da? Hva er det man burde gjøre? For å i hvert fall være litt på ballen her. Man burde være nysgjerrig på det. På kunstig intelligens. Prøv det ut. Bruk det. Den, du gjør jo ting som du synes kjedelig. Som du kan få hjelp av til av chat-GPT. Plutselig trenger du... men enda så er det jo veldig sånn innholdsgenererende ting, kunstig intelligens. I hvert fall det som flest folk forholder seg til i dag. Men begynn å forstå hvordan det funker. Hvordan kan det hjelpe meg i hverdagen? Kanskje jeg kan bli kvitt noe kjedelig? Kanskje jeg kan bli kvitt noe flaut? Jeg skulle snakke på en konferanse en gang, og så ba de meg om å sende inn en sånn der... speaker sånn historie om hvem jeg er. Det er så kjempeflaut å skrive en sånn skrytende tekst om meg selv. Ja. Da fikk jeg ChatGPT til å gjøre det for meg. Og da var det ikke flaut i det hele tatt. Og da var det nei, da var det ikke jeg som har forholdt meg til det. Jeg har gjort det samme. Ikke sant? Når jeg skriver på sånn bookingsider som stand-up komiker, jeg bare skriver en bra en kul tekst om Mette Alstad, komikeren. For det er akkurat samme. Det er så rart å snakke om seg selv på den måten. Ja, og så har ikke jeg en manager som kan gjøre den jobben på meg. Nei. Så jeg synes det var kjempeflaut, og så fikk jeg hjelp. Og dette hjelper meg jo egentlig ikke, ikke sant? Dette forandrer jo ikke livet mitt på noen som helst måte. Men i hverdagen så kan jeg også bruke det på mange ting. Mange små ting som kan hjelpe meg med å få en litt enklere hverdag. Men som tilbake til det du sa, bare vær litt, eller spurte om, bare vær litt nysgjerrig på hvordan det funker, og hva kan du gjøre for meg. Og så ikke være lei av kunstig intelligens. Det tror jeg er det største problemet som vi har i samfunnet i dag, det er at kommer det en sånn, eller det er ikke det største problemet vi har i samfunnet i dag. Vi har mange klimakrisa, det er det største problemet vi har i samfunnet i dag. Ja. Men en veldig stor utfordring jeg har da, knyttet til kunstig intelligens er at folk er lei å høre om det. Og hvis de er lei av å høre om det, så kan plutselig politikerne sove på jobb. Og så kan de store AI-selskapene gjøre hva faen de vil, fordi folk er lei av å høre bla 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 bla. Da får de lov til å gjøre akkurat hva faen de vil. Og det kan være kjempeskummelt, ikke sant? Så akkurat det synes jeg er, man må forholde seg til det på en måte. Det er like viktig som klimakrisa, kanskje. Men har du noen gode ressurser å anbefale som bruker av AI? Jeg skjønner ChatGPT og sånn, men finnes det noen bra sider hvor det er sånn, her kan du lære litt om hvilke ting som finnes, hva du kan sette deg inn i, eller liksom vet, skjønner du hva jeg lurer på? Det finnes masse, ja. Ikke sant? Du kan bare skrive på YouTube how to eller top 10 things AI tools today. Ja. Liksom, du jobber jo med å lage en del innhold, ikke sant? Mm. Og det finnes masse dritflinke gode videoredigeringsverktøy som bare sånn make this into a TikTok video. Ja. Og så justerer du kanskje litt grann fordi den var litt, ikke så smart. Men du har slippet å sitte og brukt halve dagen din på å klippe et klipp til TikTok eller Instagram, eller hva enn det skulle vært. Jeg klipper foreløpig selv. Ja. Jeg har begynt med AI-teksting, og det gjør jo i hvert fall store deler av det mye raskere. Fordi den... Det er jo kjedelige ting å gjøre også. Ja, og det å skrive ord for ord er jo, tar masse tid. Det tar masse tid. Så, men det, ja, så må du først høre alle ord for ord. Og så må du tenke, er det det jeg vil at det skal stå i den tekstinga? Og så må du skrive det inn. Mm. Det tar jo masse tid. Så det finnes, for mange, så finnes det jo ting som kan, eller verktøy, hvor AI kan hjelpe deg i hverdagen i dag. Mm. Og så for mange så vil det ikke gjøre det. Ikke sant? For mutteren på 73, som smugrøyker ute på balkongen, og har blitt pensjonist, det er ikke så mye AI kan hjelpe henne med. Nei. Hun får ikke den trygge hånda over skulderen som sier til henne når et eller annet er gærent på selvangivelsen. Mm. Hun sliter med å logge inn på e-posten sin, liksom. Mm. Hun skal ikke forholde seg til kunstig intelligens. Men det synes jeg faktisk er ganske sånn vondt å se på. Hvor
fort teknologien går. Altså, vi er jo 35-36, og jeg merker at det å holde seg oppdatert, bare for oss, synes jeg i hvert fall veldig, veldig mye vanskeligere enn jeg hadde tenkt det skulle være. Det er kjempevanskelig. Ja, men sånn foreldrene mine og sånn, det er jo, altså det kommer jo til et punkt hvor det er sånn, åja, nå trenger du appen for å logge deg inn på banken. Ikke sant? Kodebrikket er nesten ute. Altså det er veldig, det går veldig, veldig fort da. Det ekskluderer jo en ganske stor gruppe. Takk, det er kjempevanskelig. Og det kommer bare til å gå fortere og fortere, ikke sant? Det er også derfor jeg sier vær nysgjerrig på det her. Ikke havn bakpå, for hvis man først havner ordentlig bakpå, så kan det være veldig mye vanskeligere å komme seg opp på et ok nok nivå da. Mm. Altså mutteren sliter jo med å se på TV i dag, fordi det er ja. Blitt på en ny måte liksom. Ja, hvis du faller ut av den Hvis hun har logget ut av Apple TV-en, ja. Så må jeg ta T-banen opp til Oppsal for å logge inn på Telia-kontoen hennes liksom. Jo, det kjenner jeg igjen veldig. Når det er så mange ledd som kan, hvor det kan gå galt i et eller annet ledd da, som gjør at du blir helt låst. Ja. Og som deg, så tenkte jeg sånn, jeg kommer alltid til å være nysgjerrig og interessert og lære meg alt det nye og sånn. Så har vi en hverdag, og så har vi tilegnet oss noen mønster, så vi gjør ting på den samme måten vi alltid har gjort det. Det er jo kjempevanskelig å lære seg nye måter å gjøre ting på. Ja, og jo eldre man blir, jo vanskeligere blir det. Vanskeligere for hvert eneste år. Og ingen liker å føle seg dumme. Ingen liker så det. Så hvis du begynner å føle deg dum, og du føler at nå henger ikke jeg med lenger, så er det også mye vanskeligere å ta det steget inn yes. i den da sfæren. Da gir du opp, ikke sant? Og det ser vi jo i... med all ny teknologi, ikke sant? Dette er jo ikke et AI-fenomen, dette er bare et sånn teknologiutvikling har vært alltid. Mm. Men utfordringen nå er at det går så jævlig fort. Ja. Det går, og det har du, ikke sant? Det har jo, på et eller annet tidspunkt så kom det en bil, og så 10 år senere så kom det en bil som var litt, som hadde vinduer. Mm. Det tok lang tid, ikke sant? Fra mellom hver teknologiske nyvinning. Nå går det uker, timer, ikke sant? Og hvordan skal folk henge med på det her? Mm. Og er det noe vitt? Blir verden noe bedre? Jeg vet ikke. Nei. Men det er jævlig lett å falle utenfor, da. Ja, men jeg opplever jo sånn, da TikTok kom da, for eksempel, så var jo jeg såpass voksen at jeg var sånn, at det blir for flaut at jeg skal begynne på TikTok. Det er ikke for meg. Og så beit jeg det sure eplet som voksen. Etter noen år, hvor det er sånn den der klassiske når de gamle tok over Instagram. Nå er jeg hun gamle som tar over TikTok. Synes du det er gøy, ja? For det første synes jeg det er veldig gøy. Jeg føler at jeg bruker det på min måte. For det andre så er det sånn, jeg henger mye mer med. Jeg skjønner mye mer hva unge forholder seg til. Og det er den opplevelsen av at det er ikke det at jeg nødvendigvis trenger å prøve å være ung og kul, men jeg forstår i hvert fall problemstillingene som unge har i dag, da. Sånn at jeg føler ikke at jeg er en del av den der klassiske bli eldre og være sånn, ja, men nå må de unge slutte å gjøre så mye dumme valg, og det er så skummelt å være ung i dag, og bla bla bla. Det har vi sagt i alle år. Voksne mennesker sier alltid at unge sliter. Og at ting var bedre før. Ja. Og det å bare i hvert fall ta en del av det, og se at, ok, men... Nå forstår jeg hva dere står i. Jeg skjønner greia litt. Det betyr ikke at jeg skjønner all lingo, og jeg skal ikke gjøre det, og jeg skal ikke snakke direkte til veldig mange som er der inne. Jeg skal ikke være sånn kul mamma som danser, liksom. Men jeg henger i hvert fall med, og det hadde jeg ikke trodd da jeg valgte å begynne å bruke det, at jeg skulle oppleve det på den måten. Jeg tror den lærdommen du har fått der, er noe som, nå sier jeg vi, i de etablerte, liksom mediene må virkelig ta til oss og bry oss om da. Fordi det du ser da, det er hvordan i alle dager skal vi lage relevante medieprodukter for unge folk når vi ikke engang forstår noen ting om hvem de er og hva de bryr seg om. Og vi har veldig mange veldig flinke folk i VG som bruker masse tid på TikTok og synes det er kjempe viktig verktøy til å lære om ung kultur, da. Som i dag, nå er jo ikke TikTok bare for unge folk lenger, ikke sant? Du er på TikTok, jeg er på TikTok.
bestemora til Ragnhild på 92 er på TikTok. Hun er faktisk 102. Føles men, som 92. Yes. Så, men det å være nysgjerrig, ikke sant? Det er noe vi bare får så ekstremt mye igjen for i å lære om andre enn oss. Vi kan alltid sette opp de barrierene som dette trenger ikke jeg å forholde meg til. Jeg hadde samme tanken som deg om TikTok. Jeg vil jo ikke bruke mer tid på sosiale medier. Jeg vil jo bruke mindre tid på sosiale medier, så hvorfor skal jeg inn på TikTok? Mm. Men jeg faller utenfor en hel verden ved å ikke være en del av TikTok, da. Som er den aller viktigste teknologien som unge folk bruker i dag. Ja. Det er en helt enorm plattform. Og det er, det er det jeg opplever også, at bare det å skjønne hvor stor TikTok er, men hvor forskjellig den er for forskjellige brukere, og hvor... altså sånn, min TikTok da, den ser ikke ut som din TikTok. Det innholdet jeg får opp hos meg er helt annerledes enn det innholdet du får opp. Det innholdet en 13 år gammel jente får opp versus en 18 år gammel gutt. Altså sånn, TikTok er... masse små nisjer samlet på ett sted. Og det å skjønne det, at ikke ref det der å være hun voksne på TikTok da, jeg trenger ikke engang å forholde meg til de unge, men jeg kan. For jeg kan søke opp de tingene som de bryr seg om. Jeg kan se, altså jeg kan komme inn i det, kall det de rabbit holesene som man... Kate Gate, ikke sant? Google Kate Gate. Eller sånn som nå jeg har fått dilla på Love is Blind. Aldri sett på det før. Googler, som jeg kaller det. Det er gøy. Søker opp. Tokker Love is Blind season, den sesongen jeg ser på. Får opp masse diskusjoner. Plutselig er jeg inne i et Love is Blind-univers. Så er jeg ferdig med det. Jeg, om sommeren og høsten, digger jeg sopp. Så jeg plukker masse sopp. Ikke sant? Da er det plutselig sopp-TikTok jeg har en del av. Det å forstå hvorfor veldig mange, særlig unge gutter, føler seg... oversett av samfunnet, ikke en del av, kall det et feministisk perspektiv i det hele tatt, det å se hvorfor føler de det på den måten, jo fordi dette er informasjonen de konsumerer, det å se hvorfor sliter unge jenter ekstra mye med selvbildet, jo fordi dette er informasjonen veldig mange av de konsumerer, har du sett hvor babe en 17 år gammel jente er i dag, fordi de sminker seg helt sykt mye, men det ser ikke ut som de har gjort noen gang, de bare ser helt sånn natural beauty ut. Altså, de er gang, så gode til å sminke seg. Når jeg gikk på ungdomsskolen, så vi jo ut som barn. Ja! Men nå, når du går rundt i byen, så kan du bare se en klasse som går ut fra videregående. De ser ut som de er 27, ja. Og har bachelorgrad, og vaffeljakke, og går med hans dokumentmappa seg under armen. Det er jo helt absurd. Det er, og så er det sånn, du har særlig en del av de unge... de går liksom på slutten av videregående. Det er altså en liten gruppe med it-girls på TikTok som er, de er så flotte, og de er superbabes, og det er liksom bare alt de gjør, hvor man tenker sånn, ok, det kan være skummelt som forelder. Er det dette ungen min ser på? Og så ser du plutselig at en av de har begynt å også vise ansiktet sitt før hun sminker seg da. Og den forskjellen, altså hun er veldig, veldig pen uten sminke, men bare hvor mye mer, hvor mye mindre nesa ser ut, hvor mye større øynene ser ut, hvor mye renere hud hun har når hun har sminket seg, på en måte som ser ut som hun ikke har brukt sminke i det hele tatt, hvor viktig det er da for de som konsumerer mye av det innholdet, å se henne før hun starter, og det at hun også tar det ansvaret og sier sånn, dette er meg uten sminke, nå gjør jeg meg sånn her, men se at dette er sånn jeg egentlig ser ut. Mm. Det er så viktig da. Og, kjempeviktig. Og det å bare forstå hele det universet, og forstå alt som følger med, det gjør jeg jo alldeles ikke, men forstå mye av det da, og se litt hvor de kommer fra, og hva de bryr seg om, det tror jeg er veldig, veldig, veldig viktig. Jeg tror TikTok er liksom nesten like stort som internett var da det kom. Ja, enig. Og det er vanskelig å begripe, og det høres nesten litt dust ut å si høyt, men så viktig, altså... var på en sånn presentasjon av litt sånn ung, en ung undersøkelse fra et sånt med opinion. Mm. Lanserer hvert år en sånn undersøkelse om hva unge bryr seg om. I snitt så bruker unge folk over en time hver dag på TikTok. Ja, ikke sant?
over en av time hver dag, og godt over det, på TikTok. Og det jo helt enormt, ikke sant? Det jo en, det har aldri vært en sånn, plutselig kom det en app, og så brukte vi så mye av tiden vår, hver eneste dag, på den appen. Mm. Så det er noe grensesprengende med det. Og så er det veldig viktig, tilbake til det du sa, men liksom det, det at vi kan se hva som ekte. Fordi de har jo puttet på alle disse filterne hvor du plutselig får mindre nese og større øyer og ser ut som en tegneseriefigur i tillegg. Mm. Det kommer jo til å være kjempeviktig. Og hvordan henger liksom tradisjonelle medier med på den utviklingen her? Jeg har ikke peiling, men det kjempevanskelig, ikke sant? Vi må bare prøve. Og det er en plattform hvor det, du kan være ganske anonym også. Du trenger jo egentlig aldri å legge ut noe innhold. Nei. Du får lov til å konsumere, så det er jo også en plattform. Det er ikke noe bank-ID-login på TikTok. Nei, nei. Så det er jo også et sted hvor det er veldig lett å oppleve hets, ubehagelige mobbing. Kommentarer, polarisering. Alt det må vi ta veldig, veldig på alvor. Jeg har jo ante jo ikke, altså sånn, som en som har vokst opp med at Facebook kom, så Instagram, og liksom ideen om sosiale medier, at når du deler innhold, så er det en sånn deg til brukeren din, deg til følgeren din, på en måte. Det å se at TikTok er like mye en publiseringsplattform, sånn at du har det sosiale aspektet i det. Du kan snakke direkte med følgeren dine, men du kan også legge inn innhold som ikke er ditt, som er ditt, og vær ting du legger ut blir på en måte konsumert som en egen ting da, som for eksempel en tv-serie var før, sånn at diskusjonene på innlegget ditt trenger ikke engang å handle om deg, det handler bare om innholdet du har delt. Det er en helt annen måte å tenke sosiale medier på, ja. Fordi det mikser mye mer enn det det har gjort tidligere da. Mikser mye mer enn det det har gjort tidligere, og så liksom når Facebook kom så kunne man følge noen sider på en måte, du oppsøkte til en viss grad den informasjonen. Mm. Mens TikTok, i tillegg til at det er blitt Google for veldig mange, så er det jo en uendelig flom av anbefalt innhold, som denne en utrolig gode anbefalingsmodellen, også AI, sitter og foreslår til deg. Dette tror vi du kommer til å like. Dette tror vi du kommer til å like. Det har aldri vært noen noe som har vært like godt til å tjeneste som har vært like god til å anbefale innhold før. Fordi hvis du ser på Netflix, ikke sant, du ser vi tror du kommer til å like denne. Det er bare idiotforslag. Ja. Men det er fordi når du ser en tv-serie så bruker du jo en time på å se en episode. Og da kan du gi ett svar til den modellen, og så sier den, ja, vi tror han liker den tingen der. Mm. Mens på TikTok så, du flyr jo gjennom, ikke sant? Så du sier ting til den modellen hele tiden. Mm. I løpet av den samme tida som du ville brukt på å se en episode, så har du gitt 200 svar til anbefalingsmodellen til TikTok, som gjør at den blir bedre og bedre og bedre og bedre og bedre og bedre og bedre. Mm. Og bedre i den forstand at den er flinkere til å holde deg der. Ikke bedre som at verden blir bedre fordi du så flere klipp. Den er mer effektiv, rett og slett. Den er mer effektiv. Ja. Ja, nei, det er veldig, veldig interessant. Og det er jo den samme algoritmen som også gjør at det blir en... at du raskere havner i disse rabbit holesene da, hvor du konsumerer veldig mye av det samme innholdet som bekrefter et synspunkt du har eller en interesse du har, og så kan det til en viss grad være vanskelig, kanskje særlig som ung da, å se at den informasjonen du får opp er veldig, veldig tilpasset den inputen du har gitt. Jeg har lyst til å spørre deg, Mette. Ja. Du har jo jobbet alltid veldig kreativt. Å være kreativ, det er jo litt å tenke på morsomme ting ofte. Hvis du skulle liksom tegne en drømmeverden teknologisk, hva skulle du ønske fantes og som ikke finnes i dag, eller som kan hjelpe deg? Gøy spørsmål. Jeg skulle ønske at det fantes mer teknologi som gjorde at som oppfordret
til å ta mer fri fra teknologi. Det finnes. Ja. Det finnes. Ja, fordi det tenker sånn, altså sånn, tenker du jobbmessig, eller sånn? Ja, hele livet. Altså, ja, livet du, mitt er sånn. Hvis du skulle tegne et drømmeliv for deg, hvordan hadde det sett ut? Det hadde vært å få jobbe med ting jeg synes var spennende, gøy. Rent for meg er jo at for eksempel en AI som kunne hjulpet meg med å selge meg selv, da. Altså sånn, ta kontakt med steder, tenke liksom lenger, for jeg er veldig sånn, når jeg jobber med en ting, så jobber jeg i nuet, og så ser jeg sånn, ok, jeg har masse muligheter her, men for at jeg skal på en måte kapitalisere på de mulighetene, så er jeg nødt til også å tenke fremover, ta kontakt med selskaper, selge meg som en sånn... Du vil ha en manager. Jeg vil ha en manager i en AI, yes. Og du er gift med en manager. Ja, men han altså, prøver, og han hjelper meg masse, men vi prøver jo på en måte å ha et privatliv når vi er sammen, da. Jeg bare vil understreke at du har lyst til å AI-generere ektemannen din. Ja, vi har han ikke så mer jobb. Nei, men sånn... det å ha, altså derfor elsker jeg jo TikTok også, fordi det gir jo meg som altså, innholdsprodusent. Ja, en plattform der jeg kan skape det som jeg før hadde måttet pitche, at noen, en person da, på toppen av et selskap skal sitte og si, ja men jeg tror ikke på dette, eller jeg tror på dette. Mens nå får man jo bekreftelse fra mange, mange titals tusen brukere som sier, ja, men jeg synes dette innholdet er bra. Sånn at det elsker jeg jo med TikTok. Enorm rekkevidde, ikke sant? Ja, ja, ja. Du kan nå ut til masse mennesker, kjempeenkelt. Men du må lage innhold som interesserer dem. Det er så enkelt, og jeg lærer veldig mye av å legge ut et innhold. Se, ok, hva likte dere med dette, hva likte dere ikke med dette som ikke funker, og så videre. Det elsker jeg. Det jeg håper på er jo at det skal gå an å tjene penger på en måte som gjør at ikke du må jobbe livet av deg hele tiden, da. Jeg håper veldig på en verden der det er mer fritid, sånn at ikke vi bare havner i nett og i en virtuell virkelighet, men at det også er med på å skape frihet til å være sosiale med hverandre sammen. Jeg elsker å gå i skogen. Plukkes opp, ja. Drikke hobbyene dine, ikke sant? Du har lyst på mer tid til hobbyene dine. Ja. Og de tingene som er viktige for deg. Du har lyst på mer tid til å være med datteren din. Du har lyst på mer tid til å holde på med de tingene som du synes er gøy. Og være med venner. Være med venner. At venner har fri, at man er sånn, vi kan være sammen vi nå. Vi trenger jo ikke en app for det her. Nei, nei, men vi trenger jo at, det er jo det jeg mener, altså du tenkte en konkret app, nei, jeg tenker mer sånn. Nei, nei, fordi det, poenget mitt er bare det at veldig mye av det som skal til for at vi kan leve veldig, veldig, enda mye bedre liv enn det vi har i dag, det finnes jo. Det finnes, det er bare at vi har ikke bestemt oss for at vi vil gjøre det enda. Nei. Og det er jo veldig klønete, det er veldig dumt at vi ikke bare sånn, nei, men hva faen? Det er jo dritvanskelig. Du ser nå, fødselsraten går rett i dunken, fordi det er slit. Det er klart man har dårlig tid. Ja. Man skal være dødsgod på jobb, og man skal lage mat fra bunnen av, og faen, vi skal se dritkule ut, og de unga våre blir jo dritdyre også, fordi de har, faen meg, de kuleste antrekkene fra arket. Og du skal være til stede når du er med barnet ditt, og så skal du jobbe, og så skal du, nei, det er... Det er kjempevanskelig. Vi kunne jo løst det med en gang. Vi tar fri på fredager. Fredager er helg. Ja. Og gjerne mandag, og det er kjip dag. Ja, ja, ja. Vi tar lang helg. Ja, 6 timers dager også. Pennestrøk hadde gått fint. Mm. Vi bare gjør det ikke. Nei. Og vi trenger ikke noe teknologi. Jo, vi gjør det. Vi trenger teknologi for å muliggjøre det. Fordi, men det har vi, den har jo alltid eksistert. Altså, vi var innom det i sted. Internett gjorde at vi fikk gjort masse ting raskere. Vi tok oss ikke fri da heller. Så på et eller annet tidspunkt så må vi bestemme oss. Det her, de greiene her, som gjør oss så mye mer effektiv, den tida skal vi ikke lage mer jobb. Nei. Vi skal bruke den til å ha mer tid med barna våre, til å holde på med hobbyene våre, til å være ute, til å leke, til å ha det gøy. Mm. Vi må bestemme oss for at fremtiden er ikke bare en mer effektiv hverdag. Det er en hverdag hvor vi får holde på med de tingene vi faktisk gjør, de tingene som faktisk gjør oss glad. Mm. Og det er ikke å jobbe mer effektivt på jobb. Det må bare alle sammen forstå. Det eneste
de eneste som tjener penger på at vi er mer effektive på jobb, eller har noen interesse av at vi skal være mer effektive på jobb, det er de som eier selskapene rundt omkring i verden. Mm. Når vi lagde den tjenesten som automatisk genererte transkriberinger av lyd og bilde, det har jo ikke forandret livene til journalistene våre noe bedre, men nå har de mye mer tid til å kunne lage innhold, mm. som de faktisk synes er mye mer gøy. Så, mm. Men hvis de hadde kunne velge selv, så hadde de jo vært på stranda i stedet for. Ja. Med den ekstra tida. Mm. Så der er det en sånn politisk vilje, som jeg synes er veldig spennende, og jeg håper bare at vi... Fordi jeg også har jo lyst på mer tid. Jeg synes det, jobben min er helt fantastisk morsom, men jeg synes jo også det er jævlig digg å kunne være sammen med vennene mine, til å finne på tull. Kanskje jeg på et eller annet tidspunkt får et barn. Det har jeg jo lyst til å ha tid til. Jeg har lyst til å lage dritgod mat, og jeg har lyst til å stikke på restauranter og dra på stranda. Jeg tror jo at veldig mange av oss ville vært mer produktive på jobb også, hvis vi hadde hatt mer frihet. Det er klart det. Og det er jo det, når man ser hvordan disse maskinene tar over veldig mye jobb, så er det også noe med sånn, i stedet for at vi skal stresse med å prøve å gjøre den jobben vi gjør da, enda mer, det å kunne faktisk ta en pust i bakken da, og si sånn, ok, men da har jeg litt mer fri, så tror jeg også... ideene og det vi faktisk utretter vil ha mye høyere kvalitet også. Helt enig. Og de hadde et sånt test, jeg leste om et sånt testprosjekt på Island, hvor de hadde bare, de bare fjernet en arbeidsdag. Ble ikke noe lavere produktivitet? Gjorde ikke det? Nei. Men folk ble jo lykkeligere. Officeren, ja. Men det er bare så vanskelig også, ikke sant? Jeg skjønner at det er vanskelig å innføre det her, fordi noen må stå på Narvesen. Mm. Det er liksom ikke alle yrker som bare er sånn, gå på jobb, vær kreativ. Nei. Vi er kjempeprivilegerte som har den. Ikke sant? Det å bygge et hus tar lenger tid hvis du har en dag mindre til å bygge det på i uka. Mm. Så det er ikke en til en på hvordan det her funker, men veldig mange datajobber, kreative jobber, hadde vi mest sannsynlig levert like bra på om vi jobbet 20% mindre. Ja. På et sykehus for eksempel da. Du kunne ikke hatt du kunne ikke redusert antall timer med 20% der, og så får vi løst like mange operasjoner og behandlinger. Det er, og det at det er en urettferdighet i samfunnet der, ja. Det kommer vi oss ikke utenom. Jo, det kunne vi gjort. Fordi vi kunne økt lønninger. Så enkelt er det liksom. Fordi, som vi har snakket om, penger er jo mye av motivasjonen til det meste som drar samfunnet fremover. Så hadde man økt lønningene på en del av de jobbene som vi nå ser på som sånn, ja, noen må gjøre det da. Og det sier jeg ikke at det er bygg og sykepleie og Narvesen, men det er jo på en måte det også. Så tror jeg at flere hadde hatt lyst til å gjøre det, fordi det er noe med at hvis du først kanskje særlig... Ja, det kunne vi fordelt i skiftet på flere folk. Ja, det er akkurat det, og ja. Kanskje særlig ta sykehus da som et eksempel. Grunnen til at vi sliter der er jo fordi det er for dårlig betalt i forhold til hvor mye du jobber, og hvor tøft det er liksom. Jeg har sykepleievenniner som er sånn, jeg har ikke vært på do jeg mens jeg har jobbet 8 timer i dag. Mm. De har ikke hatt tid til å gå og tisse, liksom. De får sånn blære at de klarer å holde seg for lenge. Mm. Fordi de har ikke kapasitet til å bare gå og tisse. Lurer så på det der, fordi opplevelsen til alle er jo at kvaliteten på behandlingen man får på sykehusene har gått ned de siste 20 årene. Samtidig så blir det bare dyrere og dyrere og dyrere og dyrere å betale for på jobb. Nei, staten betaler bare mer og mer penger til å drive helsetjenester. Men så opplever folk at det blir dårligere og dårligere. Mm. Er det riktig? Eller er det litt sånn som alt var bedre før? Nei, akkurat så dette... Jeg vet ikke, jeg spør. Jeg tror på ekte at der er det det som heter New Public Management, da, som er at det er feil fokus på omsorgsyrkene, hvis vi skal bare ta det under en kategori. Og si at ideen om at hvis man tjener penger et sted, så har det verdi. Og at kanskje ikke alle områder i samfunnet er ment for å være inntektsbringende. Men at for eksempel sykehus, skole,
omsorgsyrker er et sted hvor samfunnet faktisk har råd til å tape penger, da, og så kan de heller tjene penger et annet sted, sånn at du kan betale de som jobber der godt, men de har ikke et krav på å være, ta så og så mange blodprøver i løpet av en dag. For det er jo et eksempel på New Public Management, er at en blodprøve er 500 kroner, da. La oss bare si det. Sånn at jo raskere du kan ta en blodprøve, jo flere mennesker kan du ta blodprøve på i løpet av en dag, og jo mer har på en måte sykehuset tjent på deg. Og så er det jo da, for eksempel hvis du har en sykdom da, som gjør at du må at du bruker lengre tid på en person, så er det fortsatt da, jeg tror det er per person enn at det er per blodprøve, men at jo lengre tid du bruker på ett menneske, jo mer kostbart er det mennesket, eller jo mindre innbringende er det mennesket, som betyr at servicen per person blir jo dårligere. Men inntekten blir også dårligere, fordi de trenger. Vi har alltid vært så stolt av helsevesenet vårt, ikke sant? Det er det, når vi er ute, møter folk i utlandet, så sier vi sånn, ja, vi, vet du hva? Brakk hånda. Kostet 200 kroner. Ja, men det koster jo samfunnet masse penger. Ja, ja, ja. Og det er jo da, når du begynner å veie opp, okay, hva koster det samfunnet å brekke hånda? Hva koster det samfunnet at noen føder? Og så begynner man å se sånn at, ok, men det lønner seg med folk som brekker hånda framfor folk som føder. Mm. Da bygger vi heller ned fødetilbudet, fordi der er det ikke lønnsomt, mens det er mye lettere, sånn, brekk hånda så mye du vil, for det tjener vi penger på. Og det er ikke hva et sykehus skal være, da. Det er jo der at hvis man tenker samfunnet som helhet, så er det sånn, ja, men tjen penger da, på shady oljebusiness, eller teknologi, eller hva som helst. Men jeg skal faen meg ha doula. Ja. Og den... Nei, men på ekte da, som en som har født, liksom. Det å føle at jeg blir tatt vare på der, og det å føle at jeg er det viktigste mennesket i det rommet akkurat nå, det er med på å gjøre, en, min fødsel mye tryggere, mest sannsynlig, for jeg har færre fødselsskader. Jeg koster jo samfunnet mindre etterpå, fordi jeg ikke har havnet på en sengepost, fordi jeg var stresset når jeg fødte, eller det var en komplisert fødsel. Så det der å ta det på alvor, at jo mer trygghet man kan få i en del sånne yrker, jo bedre er det på sikt. Og så bare ikke tenke at alt skal være fortjeneste, da. Jeg synes jo det her er et sånn essensielt problem vi har i verden i dag, er jo bare det at vi snakker alt sammen om alt, som om det er kostnader. Ja. Og vi argumenterer for og imot ting utifra hva det koster, eller hva vi kan tjene på det. Mm. Kan vi ikke bare begynne å snakke, hva er det vi har lyst til at verden skal bli? Det er ikke rart det går til helvete med Jonas Gahr Støre. Han har ikke presentert en eneste idé om dette skal vi tro på. Hva er det vi, hvis vi stemmer på han, så tar vi Norge til en bedre retning. Hva er prosjektet, liksom? Hva er det vi har lyst til å få til? Og bare snakke om det utifra hva som er riktig og hva som er gøy og bra, ikke utifra pengeperspektivet. De rikeste menneskene i verden, de som er på toppen av de kjempestore selskapene, det er de man skal oppriktig bekymre seg for. Hva synes du om alle de rikingene som flytter ut av Norge nå? Jeg er jo ikke en forkjempe for det. Jeg er helt... Du er ikke en forkjempe for det? Nei, der er jeg tydelig at... Men kunne vi putte det i gapestokk? For all del, det jeg tenker er, jeg blir sånn, du kan tjene deg så rik du bare vil, men ikke tro at du har kommet dit uten at du har brukt ressursene til folket og til landet du kommer fra. Det blir for dumt for meg, liksom, at særlig sånn, ta liksom, laks og olje og sånne ting, da, som er råvarer, som er grunnen til at du er kjemperik, og så på en måte skal du spre løgn om at du har jobbet hardere enn andre, og derfor fortjener du disse pengene og ikke skal betale skatt. Da blir jeg så forbanna. Jeg bare synes det er noe sånn, også, ja. At vi kunne vi ikke liksom begynt å vært litt mer sånn sånn på skolegården også med rikingene, bare plaga litt mer sånn klassisk plaging, da. Ja, helt enig, men også sånn, jeg blir også sånn, kan man ikke sette et tak, da? 100 millioner, ingen trenger mer enn 100 millioner kroner. Om så, 200 millioner. Nice med 200, ikke sant? 500 millioner, da. Bare for å liksom dytte. Nå kødde jeg. Ja, ja. Men si 500 millioner. Alle som klarer å tjene 500 Ingen millioner kroner. Ingen trenger mer enn 500 nei, millioner. De skal få det må vi være men enige. Men derfra opp, alt du tjener over 500 millioner kroner, det går til staten. Ta deg fri. Ta deg fri. Slutt å jobbe. Ja.
Kos deg. Ikke. Du har kommet til 500 hvorfor, millioner. Hvorfor i helvete er du på jobb? Hvorfor skal du sitte på 1000 milliarder kroner? Det gir jo ikke noe mening. Det ingen som trenger 1000 milliarder kroner å sitte der, og så du, altså, i tillegg så driver du et selskap hvor det sånn, men de som jobber på lager hos meg, de skal jobbe i mørket, de skal ha et sånt spotlys, visste du det, på Amazon? Nei. På lagerne på Amazon, for å spare strøm, så er det helt mørkt inne på lagret, bortsett fra der folk beveger seg. Så du går, du jobber i mørket, og så får du en spot på deg, mens du flytter deg rundt. Det er så... Det er veldig sånn, er ikke det? Dystopisk å se for seg. Men, ja. Men jeg bare syns... jeg syns det må være så rart, at man gidder... Hvorfor, når du er blitt så rik, hvorfor gidder du å fortsette å... kan du ikke... Har du ingenting du interesserer deg for? Kan du ikke gå og spille tennis? Og, jeg var jo akkurat på, i Mexico. Det var jo drit... Dra på ferie, for faen! Men det derfor jeg føler sånn, hvis du skal bli blant de aller, aller rikeste i verden, da du ikke lenger et bra menneske i bånd. Hvis du hadde kommet til 500 millioner da, Mette, ja. Hva ville du brukt? Altså, jeg hadde aldri kommet til 500 millioner, for jeg hadde gitt meg så lenge før. Hva er det vært ditt nummer da? Altså sånn, å sitte på penger, 22? Liksom. 22? Hvis du bare... Nei, nå gidder jeg ikke å jobbe lenger. Nå skal jeg bare kose si, meg. Hvis jeg hadde tjent, la oss si at jeg hadde tjent 1 million i året, liksom. Fy fader. Da hadde jeg levd som en konge for alltid. Si at jeg hadde hatt... Ja, hvis jeg hadde 20 millioner, da. Du hadde 20 år med 1 million. Etter skatt. Nei, jeg måtte ha 50 millioner, da. For da hadde jeg på en måte betalt ned alt av lån. Og så hadde jeg fortsatt sittet på en ganske stor klunk med millioner. Hatt det ganske nice. Ja, ja, ja. Nei, jeg hadde gitt meg der, ja. Jeg hadde jo fortsatt å lage ting, det er jo det. Men jeg hadde laget det uten at det føltes som... Du hadde ikke trengt å tjene penger på det? Nei, det er akkurat det. Du hadde jo fortsatt å stå stand-up. Jeg hadde fortsatt å stå stand-up. Jeg hadde skrevet soppbok, jeg hadde laget innhold. Altså, jeg hadde gjort bare tingene. Jeg hadde, vet du hva? Jeg hadde til og med vært sånn, jeg har lyst til å lage denne serien. Jeg finansierer den. Ja. Sant? Og så hadde jeg brukt inntjeningene på ting jeg hadde laget til å lage andre ting. Så jeg hadde men jo fortsatt... Da er du i gang med å tjene penger igjen. Jo, men jeg hadde fortsatt brukt det på en måte på ja. Det jeg ville. Jeg hadde ikke... Du hadde ikke tenkt det til for... personlig forbruk, liksom? Nei, ja, sikkert. Jeg har kjøpt meg en gøyal veske da, ikke sant? Jeg hadde jo brukt det til personlig forbruk også, men poenget mitt er at jeg hadde ikke stoppet å jobbe for alltid, men jeg hadde jobbet så mye som jeg gadd og hadde lyst til i perioder, og jeg hadde prøvd å lage noe som jeg trodde hadde verdi for andre enn meg selv, da. Mm. Jeg hadde ikke jobbet for at jeg skal ha råd til å betale huslånet mitt. Jeg synes alltid det er så gøy og spekulere, hva hadde du gjort hvis du hadde vunnet i lotto? Ja, hva hadde du gjort da? Jeg hadde kjøpt en jævlig god seng til alle jeg er glad i. Åh, oh, ja, fordi, en hesten? Det kommer an på hvilken seng som passer best. Ja. Fordi det er det fineste jeg Vanseng. Kan gi til noen. Det er god søvn. Ja. Det føler jeg er sånn, hadde vært gøy. Og så hadde jeg kjøpt meg en leilighet som hadde kostet 1 million kroner mer enn det jeg hadde vunnet i lotto. Så hadde jeg fortsatt hatt litt lån. Jeg har jo dritnice liv da. Men du hadde vant 500 millioner da? Jeg hadde kjøpt meg en leilighet til 501 millioner. Den ligger i Bjørvika. Det er Bjørvika. Åh, du, Janni, dette er, tror jeg er denne episoden som minner mest om Wolfgang V sine episoder. Jeg elsker hvordan vi bare har gått ut og ment masse om ting som du ikke var her for å mene ting om. Du kom til å snakke om KI. Men, AI, sorry, nå ble jeg helt Aftenposten her. Men vi endte med å snakke om hvordan samfunnet lider av kapitalismen. Ja, og så må vi få fri på fredager. Ja, vi må ha fri på fredager. Mm. Jeg håper du vil komme tilbake. Altid. Vi har masse å snakke om. Takk for at du var her, Janni Fredriksen Kalafatis. Takk for meg. Og alle lyttere der ute, lik og del og stjerne og send en hyggelig melding og vinke til kamera for dere som ser på YouTube. Ha det fint! Ha det! Jeg husker ikke om jeg klappet i sted, men nå gjorde jeg det hvertfall. Da har jeg noe å bruke. Kjempegøy! Har du kost deg? Ja!